Ja, det var kjekt å se at det var så masse folk her. På vegne av Landsforeningen for utekontakter, LUK i Norge, og resten av arbeidsgruppa, som består av representanter for Riksforbundet for feltarbeidet, RIF i Sverige, og SSP-samrådet i Danmark, så er det en glede å ønske velkommen til den første nordiske konferansen for oppsøkende og forebyggende arbeid blant unge i Norden. I den forbindelse så er vi så veldig glade for at den norske sosialministeren har tatt seg anledning til å foreta den offisielle åpningen av denne unike konferansen, som er en begynnelse på et tettere samarbeid mellom de nordiske landene på dette arbeidsfeltet. Så da vil jeg si velkommen til Inger Skau. Takk skal dere ha. Jeg tror jeg skal begynne på følgende måte. Hei, jeg heter Inger, kommer fra det norske sosialdepartementet. Har dere anledning til å høre på meg noen minutter? Er det ikke slik dere går rundt og henvender dere til ungdommer som befinner seg på feil sted til feil tid? Jeg antar at også dere, som meg, finner det overkommelig å si «Hei, jeg heter», og så videre, med noe mer utfordrende å følge opp de forventningene og den kontakten som dette skaper. Jeg må jo også, som dere, ha noe mer å bidra med enn bare en innledende hilsen og en presentasjon. Og jeg håper at dere har større forventninger til meg enn at jeg bare skal komme her og si hei. Og så er det noen vesentlige forskjeller. Dere er ikke på feil sted til feil tid. Det er mål og mening med at dere er, og faren for at jeg skal bli avvist er forhåpentligvis langt mindre enn den dere opplever i deres daglige virke. Jeg er invitert. Det er vel ikke alltid dere. Aller først så vil jeg derfor takke for invitasjonen. Det er en stor glede for meg å få lov til å åpne denne konferansen, hvor nordiske oppsøkere samles for å dele og lære av hverandres erfaringer om forebyggende arbeid. Som mor og som foreldre flest, så er det lite som opptar og kan bekymre mer enn egne barns situasjon. Tanken på at de ikke skal ha det godt og klare seg bra, den er vond og vanskelig. Noe av det verste vi kan forestille oss er at ens barn skal pådra seg et rusmiddelproblem. Jeg er overbevist om at vi som foreldre gjør så godt vi kan. Men det er ikke alltid nok. Det vet dere. Å være alene om oppdrageransvaret er heller ikke enkelt. Å vite at det er noen som følger med, passer på og reagerer om våre ungdommer skulle fristes til å snuse på miljøer som vi så absolutt ønsker at de skal holde seg unna, det er betryggende. Der er dere. Og selvsagt er den enkelte ungdom hovedpersonen som arbeidet skal begrunnes med. Samtidig må det også tas høyde for at det er flere interessenter som er meningsberettiget og som ikke kan overses. At dette er et krevende oppdrag med store utfordringer og mange dilemmaer, hvor en må trø varlig og med stor profesjonalitet, det er innlysende. Dette viser også hvor viktig det er med konferanser som denne, hvor en kan få diskutere faget ut fra mange ulike vinklinger og mange ulike perspektiv. Å gå seg blind i eget spor kan være det farligste av alt. Og da er det svært nyttig å bli belyst av andre kulturer, faglige tradisjoner, med et åpent sinn. At vi har så nært og godt naboskap i Norden er et gode i denne sammenheng som vi setter veldig pris på. Det er god dekning for påstanden at ingen steder står oppsøkende arbeid sterkere enn i Norden. Og Norge må vel også være noe bortimot en verdensmester i oppsøkende arbeid. Sett i forhold til folketallet i alle fall, men forhåpentligvis også målt på kvalitet. Og det er derfor naturlig at de nordiske land samles for å utveksle erfaringer om oppsøkende arbeid. Og det er veldig gledelig at konferansen avholdes nettopp i Norge. Vi skal ikke ligge for mye i det, men at det skjer akkurat her på
Hafjell i god olympisk ånd kan jo også inspirere. Om ikke fortere, høyere eller lengre akkurat, så i alle fall med ønsker om å bli enda bedre. Den norske regjering har nettopp lagt frem en handlingsplan mot rusmiddelproblemer 2003-2005. Og på flere områder er denne konferansen og også dens formål i overensstemmelse med planen. Blant annet hva gjelder internasjonalt samarbeid. Vi vil satse på at det nære nordiske samarbeidet skal videreføres. På narkotikaområdet så skal det fortsatt legges vekt på utveksling av opplysninger om misbrukssituasjon og tiltak i Norden. Og samarbeide om, så langt som mulig, å nå frem til felles posisjoner i internasjonale fora. I søknaden til Nordisk ministerråd så skriver dere at i Norden har det blitt arbeidet systematisk med feltarbeid som strategi i et rus- og kriminalitetsforebyggende perspektiv. På en måte som danner skole og brukes som eksempel når det gjelder utvikling av tiltak ellers i Europa. Og det skal vi være stolte av. Dere uttrykker også ambisjoner om at det dere kaller den nordiske oppsøkende modell, at den blir eksportvare som kan styrke Nordens gjennomslagskraft innenfor utveksling av sosialfaglige disipliner internasjonalt, og at man ytterligere styrker den samnordiske fagidentiteten og plattform for videreutvikling av faget. Her har vi felles interesser. Dette er ambisiøst, og det synes jeg det skal være også, bare dere unngår å bli omnipotente. Tar dere sikte på internasjonal gjennomslagskraft, er målestokken gjerne evidence-based best practice. Og det håper jeg at dere kan leve opp til. Spørsmålet er hvordan? Hvordan? Hvis jeg var forsamlingen beskrive den nordiske oppsøkende modell, ville jeg fått en eller flere beskrivelser? Jeg kjenner ikke deres felt godt nok til å kunne påstå, men jeg mener at det finnes i alle fall tre til dels ulike modeller. En dansk, en norsk og en svensk. Jeg oppfatter heller ikke at oppsøkende arbeid nødvendigvis er likt i alle norske kommuner hvor utekontakt finnes, og jeg er heller ikke sikker på at den skal være det. Og mye kan og bør nok være felles, men lokal tilpasning og forankring er en like viktig premiss. Det vet også dere. Jeg håper derfor at modellen deres tar en høyde for nettopp dette. Og forhåpentligvis kan også dette bidra til at flere kommuner ser verdien nettopp i det å ha en oppsøkende tjeneste. Dere oppgir kompetanseheving som mål for konferansen, og selv om det de senere år har foregått en profesjonalisering blant ansatte i rusfeltet, så tror jeg, som dere, at behovet fortsatt er til stede. Jeg ser heller ikke bort ifra at vi snart kommer til, eller muligens allerede har kommet til, et punkt der det er like viktig at feltet selv produserer kunnskap og kompetanse som at dere er mottaker av og blir undervist i andres. Og jeg er helt på linje med dere i at den nordiske oppsøkende modell er en god idé og et godt konsept, men kan hende mer med preg av råmateriale enn ferdig foredlet vare. Og det forutsetter blant annet at den tause kunnskap som jeg tror dere besitter i rikt monn blir omsatt i erfaringsbasert metodikk som dokumenterer resultater og anbefalte modeller. Når jeg hører deres versjon om hvem som ruser seg og hvor omfattende problemet er, så stemmer ikke det alltid med forskernes versjon. Og det kan være forvirrende. Hvem skal vi da høre og tro på? Og jeg tror at begge parter har rett. Svaret er trolig betinget av utsiktspunktet. Og det må imidlertid ikke fremstå som et enten eller. Et nyansert og fullstendig bilde er avhengig av begge deler. Den enkleste måten å sikre det på er trolig ved at forskere og praktikere i større grad går hånd i hånd. Behovet for praksisnær forskning er så helt opplagt til stede, og jeg håper at dere vil
og kan bidra til å ivareta dette. Norge har i år formannskapet i Nordisk ministerråd, og det er vedtatt program for arbeidet Morgendagens Norden. Det nordiske narkotikaprogrammet legger blant annet særlig vekt på erfaringsutveksling og samarbeid om å følge med i utviklingen av narkotikamisbruket i de nordiske landene og tiltak over et visst spekter av innsatsområdene for å redusere problemene som følger av narkotikamisbruk. Foruten denne konferansen så arrangeres det i løpet av formannskapsperioden en konferanse om sentralstimulerende midler, som blir avviklet 5.-6. juni, og en om tunge rusmiddelmisbrukere og deres helsetilstand i Bergen 4. og 5. november. Ved flere anledninger har vi fått dokumentert at likhetene mellom de nordiske land er store. Utfordringene er langt på vei identiske, og vi deler også felles bekymringer. Ut fra disse likheter, de nære forbindelser, formelle og uformelle kanaler og samarbeidsfora, er det både grunn og anledning til å samarbeide om løsningene og å dra veksler på hverandres erfaringer. Det er derfor gledelig å merke seg at tendensen i dag synes å være mer og tettere samarbeid, og vi har mye å lære av og til hverandre. Men vi er for forskjellige, hevdes det fra enkelte hold. Svenskene er restriktive og opptatt av lovgivning. Danskene er liberale og godtar alt, mens vi nordmenn er litt verken eller og midt imellom. Hadde dere hatt denne innstillingen, hadde det aldri blitt tatt et initiativ til denne konferansen. Spørsmålet er hva vi kan lære av hverandre. Ikke nødvendigvis for å kopiere, men for å la seg påvirke og inspirere. Skulle det ene lands tilnærming vise seg å oppnå bedre resultat enn det andres, så er det ytterligere grunn til nettopp det å lære. Samtidig oppfatter jeg at hvert enkelt land mener at deres modell er, om ikke den beste, så i alle fall god. Forhåpentligvis er dette også et uttrykk for at det ikke bare er riktig og nødvendig med lokal tilpasning og forankring, men også nasjonalt. Og det er imidlertid ikke et hinder for å lære av hverandre. At vi utveksler erfaringer og tør å la oss påvirke fra ulike ståsted, det kan bidra til at vi ikke blir statiske. Kanskje er det mest fruktbart å begynne med å stille spørsmål, forhåpentligvis få noen svar, og avhengig av disse, påvirke vår egen praksis. Jeg har notert meg at konferansen skal munne ut i en evaluering og en rapport. Og jeg ser veldig frem til å lese den. Om den først og fremst peker på områder som det er ønskelig å gå videre på, så er det også et godt utgangspunkt. Det er mulig at jeg tar feil, men mitt inntrykk er at rusmiddelfeltet i stor grad har utmerket seg med en ideologi, en tro og sterke meninger. I skjæringspunktet mellom fag og sosialpolitikk er det ikke unaturlig at det har blitt slik, men jeg tillater meg å undre litt over om ikke sterke meninger og ideologiske overbevisninger noen gang ganger har skygget nettopp for faget. Jeg er selv sykepleier fra profesjon og mener at det viktigste, og som uansett må komme i første rekke, er en riktig diagnose og en rett medisin. Uten disse komponentene er helbredelse, om ikke umulig, så i alle fall vanskelig, og enda verre, et sjansespill. Rett nok er det en annen utfordring å stille en diagnose og finne rett medisin innenfor deres fagfelt. Sår på sjela er ikke nødvendigvis sammenlignbart med kroppslige sår. Like fullt så er det avgjørende å være rimelig sikker på at den enkelte får den beste og mest effektive hjelp ut fra sin egen og sin særegne situasjon. De tilbud og den hjelp den enkelte gis må være styrt ut fra den enkeltes behov. Og vi skal for all del søke etter de beste modeller, men modellen for modellens skyld må aldri bli viktigere enn enkeltindividet. Jeg er godt kjent med forholdene ved Oslo sentralbanestasjon, hvor det tunge narkotikamisbruket utspiller seg i all sin elendighet.
Slik som disse menneskene har det, håper og ønsker og håper jeg at ingen andre får det. I regjeringens handlingsplan mot rusmiddelproblemer fremheves spesielt to innsatsområder. De yngste og de tyngste. De yngste og de tyngste. Vi må hjelpe de som står på plata og har det aller verst, og vi må unngå at andre havner i samme situasjon. Forebyggende arbeid blir et nøkkelord i denne sammenheng, og målrettet, kunnskapsbasert og oppsøkende arbeid bør være en sentral strategi. Ja, men i budsjettet så prioriterer jo dere de tyngste, hører jeg. Og det er penger som rår. Til en viss grad så er det riktig. For neste år har vi valgt å styrke tilbudet for de som har det aller verst forholdsmessig mest. Det betyr imidlertid ikke at vi nedprioriterer de yngste. Blant annet har vi satt av 8 millioner til et pilotprosjekt i en eller to regioner på integrert lokalbasert forebygging. Prosjektet skal både utvikle gode primære og sekundærforebyggende tiltak og videreutvikle de eksisterende. Blant de sentrale formålene for prosjektet så er det å sikre en tidlig intervensjon, øke kunnskapen om den lokale rusmiddelsituasjonen og samordne og kvalitetssikre den forebyggende innsatsen. Deres rolle og spesielle kompetanse i å fange opp unge som faller utenfor skole, fritids- og helsetjenesten bør tilsi en viktig rolle i dette prosjektet. Det er flere andre innsatsområder i planen. Jeg kunne ha nevnt som berører deres område, men for ikke å bli for særnorsk på en nordisk konferanse, får vi heller komme tilbake til det i en annen anledning. Som sosialminister har jeg behov for informasjon om og kunnskap som grunnlag for mine beslutninger. Faktakunnskap er nødvendig for å treffe riktig, men forskning tar tid, og politikken kan ikke alltid vente når behovene og problemene er påtrengende. De er her og nå. Ungdoms atferd endrer seg stadig, og de endrer seg raskt. De senere år så har vi også sett at narkotikasituasjonen endrer seg hurtig, og krever stadig oppdatert informasjon. Vi oppnår målene med det forebyggende arbeid, er det nødvendig å ligge i forkant av utviklingen. Og på dette området så har dere en viktig funksjon som premissleverandør. Selvsagt er det hjelp til den enkelte som er hovedbegrunnelsen for arbeidet deres. Men i summen av alle de personer dere møter og hjelper, ligger et stort potensiale både for informasjon og kunnskap, både som statistikk og som underlag og begrunnelser for forebygging. Hvor brenner det nå? Hvorfor brenner det? Og hvordan kan vi slukke eller begrense brannen? Det er spørsmål som dere er de aller beste til å svare på, og som de også har de beste forutsetningene for å kunne gi svar på. Kan dere det? Vil dere også med rimelig sikkerhet kunne uttale dere om hvor det neste gang vil brenne? Og det er viktig. Og det er helt sentralt. Beslutningstakere, som blant annet meg, trenger fortløpende og oppdatert, presis og pålitelig informasjon og kunnskap som beslutningsgrunnlag. Har vi det, vil det også bidra til en god forebygging. Her er dere sentrale. Jeg har uttalt i noen sammenhenger, og muligens oftere enn i dag, så vil bruk av tvang være nødvendig for å hindre dødsfall, og for å skape grunnlag for frivillig behandling. Og jeg er derfor glad for at det eksisterer ulik praksis på dette området i Norden, og at denne konferansen gir anledning til å utveksle også erfaringer på dette veldig følsomme området. Finnes det en anbefalt måte å anvende tvang på? Når andre utveier er oppbrukt, så vil jeg sette stor pris på om denne konferansen kunne bidra til å belyse nettopp dette. Et beslektet tema er samarbeidet med politiet. I et integrert forebyggende arbeid har politi også en betydelig rolle. Jeg oppfatter at både Sverige og Danmark har lengre tradisjon på dette området enn oss, og forhåpentligvis er dette også et tema som konferansen vil belyse. Et eksempel på at oppsøkende virksomheter besitter viktig kompetanse er Urotelefonen, som uteseksjonen i Oslo nettopp har fått ansvaret for å etablere.
Mange personer, både ungdommer og deres pårørende, familier, men også fagfolk, har spørsmål og bekymringer om rusmidler og rusmiddelmisbruk. Men de vet ikke hvor de skal henvende seg og få gode svar. Det finnes nødtelefoner for mye. Nå skal vi også ha det på dette området. Dette ønsker den norske regjeringen å rette på, og har derfor vedtatt å etablere en landsdekkende såkalt urotelefon, som er gratis å ringe. Tjenesten vil gi kunnskapsbasert faktainformasjon og veiledning om narkotika. Den vil dessuten ha oversikt over hjelpeapparatet, og også om nødvendig formidle videre til den eller de instanser som best kan hjelpe i den aktuelle situasjonen. Og det vil særlig bli lagt vekt på å gi råd og faktainformasjon om eksperimentelt bruk av nye narkotiske stoffer, den såkalte partydopen. En viktig premiss for å lykkes i å forebygge er et konsist budskap som formidles over lengre tid til alle involverte aktører. Hvilket budskap dette skal være, og hvordan det best kan formidles, er ikke minst viktig. Urotelefonen bør i samarbeid med andre aktører sikre at slikt budskap etableres, erfare også hvordan det best formidles, og bidra til at det blir et felles budskap. Dagens ungdom som flørter med og bruker ulike rusmidler og lar seg forlede av også stoffenes forførende virkning, trenger å få vite den hele sannhet. Det kan være fristende å intensivere de deiligste sidene av livet ved hjelp av små, lett tilgjengelige piller med smilemerker. Piller som får det til å boble innvendig, om enn for en stakket liten stund. At evnen til å føle det samme himmelstormende bruset trolig brekner etter noen syntetiske oppturer, er ikke uvesentlige. Noen må kunne fortelle dem dette, og helst før også de forføres. Noen må inneha nødvendig kunnskap og troverdighet, og evne til å skape tillit, slik at de blir lyttet til. Noen må også være der for de som likevel prøver. Ikke for å hoverende si «var det ikke det jeg sa», men med en stø og hjelpende hånd finne fram, også når det ser som aller mørkest ut. Fra det første uttrykte ønske om hjelp til målpassering, så er det mange hindre, mange stafettvekslinger, for den som trenger bistand. Og alt for ofte så ser vi at også hindre er for høye, stafettvekslingen svikter, det snubles, en blir diskvalifisert, og tilbake til start. Dette kan vi ikke være bekjent av. Og jeg oppfatter at noe av særpreget deres er at dere følger løpet ut og bistår ved hinderpasseringer og sikrer også stafettvekslingen. Forhåpentligvis ikke med den virkning at andre ikke tar sin del av ansvaret. Når dere er som best, er det trolig nettopp det dere sørger for at ingen får fraskrive seg sitt ansvar, heller ikke vi politikere. Sammenheng i tiltakskjeden er helt avgjørende, men det kan se ut til at praksis og rolle i nordisk oppsøkertradisjon er noe ulik. Noen ganger er det dere som etablerer kjeden, andre ganger inngår dere som en formalisert del av kjeden, eller er den som smører og vedlikeholder. At dere deltar er aller viktigst. Det er imidlertid også svært interessant hvordan det gjøres, og om den ene måten er mer virkningsfull enn den andre. Det ville jeg svært gjerne likt å vite svar på, og kanskje kan også denne konferansen bidra til at vi kommer et skritt nærmere svaret eller svarene. Arbeidet deres er svært viktig, og mange kan takke dere for at de faktisk stoppet i tide. Det er tillitsvekkende at dere arrangerer denne konferansen for å bli enda bedre og for å hjelpe enda flere. Det er dessuten gledelig at vi som gode naboer møtes for å dele og bistå hverandre. Jeg ønsker dere lykke til med konferansen og ser frem til oppfølgingen. Og for å avrunde innledningen, da har vi en avtale da. Takk for oppmerksomheten.